Så det er jo veldig kjekt å få både hesteinteressen og turninteressen i en ting. Så har vi fått lov å fortsette med det og fått litt større miljø her. Batisha er en veldig fin måte å trene balansen på. Så var det... Så begynte vi litt med det, og så var det et par som viste seg å være ganske flinke. Og så var det jo veldig mange som syntes at det var kult. Så da begynte vi litt mer med det, og etter hvert så ble det mer konkurranserettet da, sånn som jeg er nå. Vi har trent en gang i uken på hest, cirka, og så trener de en gang utenom på tønne, altså en trehest. Men så er det også mye tøying som skal til hjemme til vanlig.